Hej, jeg heter Jelena og kommer fra Serbia. Jeg utdannet som sykepleier. I min bransje har jeg erfaring fra forskjellige avdelinger på sykehjem, på sykehus og i hjemmetjeneste. Jeg har 23 år erfaring som sykepleier. Norsk autorisasjon som helsefagarbeider fikk jeg fra helsedirektoratet. Det som viktig for meg, kontinuerlig utvikling i helsesektor, hyggelige kolleger og arbeidsleder. Mine kolleger sier at jeg positiv, tålmodig og ansvarlig. Jeg lærer norsk intensiv. Takk for tiden de og ikke null ved å ta kontakt med hvis dere trenger mer informasjon om meg. Se frem til en hyggelig samtale om dere finner mine kvalifikasjoner av interesse. Med veldig hilsen, Jelena Antić, helsefagarbeider.